Hei, jeg heter Alexander Mitrovic og kommer fra Tynset, 18 år og går på NTG Håndball Bærum. Den beste opplevelsen jeg har hatt så langt er opprykk til Grunnliga sammen med St. Halvard. Forbildet mitt er Demagoj Duvnjak, fordi han har sterk mentalitet og er en veldig variert og god spiller. Heiengen min er familie og nære og gode venner. Spesielt familien min har offret veldig mye i hverdagen for at jeg kan få spille håndball. Målet mitt for fremtiden er å spille bra internasjonal håndball og etablere meg på landslaget.